åpning av det nye folkebadet på Kippermoen. Det gamle svømmebassenget ble stengt pga. muggsopp i 2010. Nå er et nytt anlegg på plass til en pris på 120 millioner kroner. Og reporter Lars-Petter Kalkenberg, du er på plass i svømmehallen hvor det straks er åpning. Ja, her er det liv og røre. Skal jeg si det. Det er ikke så veldig mange vefsninger som er kommet ennå. Men vefsningene, etter det jeg hører, er litt sånn at nei, på åpninga så blir det såpass mye folk at vi venter i morgen. Så jeg regner med det skulle bli fullt i dag, regner med. Det kommer til å bli liv og røre. Det er en stor dag for vefsen og for omlandet rundt vefsen. Dette er faktisk et regionsbad allerede før det åpner. For at det er ikke noe badeland annet enn i Mo i Rana. Ellers er det veldig langt imellom de store store lengdene i svømmebasseng. Men størst av alt er kanskje dagen til Ragna Forsa. Hun er altså med på det norske juniorlandslaget for svømmere. Ragna, fortell litt om hvor mye det her betyr for deg. Det betyr veldig mye for meg. Det blir veldig godt å få svømme i et stort basseng. Et basseng som er langt nok. For hittil så har det ikke vært de her lengdene du har svømt i? Nei, jeg har svømt i et 12,5 meters basseng. 12,5 meter? Ja. Hvordan er det å trene på det nivået som du er i et så lite basseng? Det er ganske tungt, for jeg får ikke, altså jeg får meterne, men jeg får ikke rytmen. Ja. Og det merker jeg jo veldig godt når jeg kommer i konkurranse. Ja. Ja. Anne-Marit Marken, du er leder for Kippermoen folkebad og anlegget her. Hvor mye betyr det her for vefsen og regionen? Det betyr veldig mye, og det her er noe vefsingene har ventet på i 4 år. For at i mars er det 4 år som vi stengte. Men da stengte vi jo et 25 meters basseng. Så jeg tror ikke folk, vi har hatt mange her på omvisning i dag, og jeg tror faktisk ikke de forstår hvor omfattende anlegget faktisk kom til å bli. Du tror det blir mye brukt her? Ja, det tror jeg absolutt at det blir. Tida går litt ifra oss. Ragna, hva er ambisjonene dine nå? Hvor kommer du til å stå på pallen nå snart? Jeg håper det. Ja. Målet mitt er EM i juli. Ja. Og Tokyo i 2020, da er du på pallen? Ja. Anne-Marit, du er klar til å åpne her. Kan du telle ned? Er alle sammen klar her? Ja. 3, 2, 1, opp! Ja, det så deilig og varmt ut inne i Kippermoen i Mosjøen. Vi kan vel ikke si det samme om temperaturen.